Jeg bare skal gjøre en kjapp unboxing, som det heter, av denne Adax-viftdommen som jeg har fått i posten. For jeg hadde en Adax-viftdom som jeg har hatt i 4,5 år. Og så begynte man å høres ut som et helikopter. Og vifta gikk nesten ikke rundt. Så da kontaktet jeg Adax og spurte hva gjør jeg med det. Og da sa de det at det er 5 års garanti. Så her er altså min Oi. Den forrige hadde sort propell. Den har chrome. De har ikke så mye å si. Samme prinsippet. 800 grader. 1200 grader, 2000 grader. Viftehastighet 1, viftehastighet 2. Hva det blir sånn, det vet jeg ikke. Og hvis du bare setter den på sånn, så er det kald luft. Jeg har påpekt at denne videoen ikke er sponset av Adax. Og hvis du hørte det støyet som sluttet av bakgrunnen, så var det den viftdommen jeg har på nå, mens jeg ventet på denne fantastiske Adax VV9T S5 2000. Takk for meg. Her er altså Adaxen. Er den på eller er den ikke? Er det lyd? Eller er det ikke? Nå foran her så ser vi at den er i full. Det er ekstremt lite lyd.